Leksjon 1. Hotellopplevelse. I morgen gleder jeg meg til å sjekke ut dette hotellet. Hva annet liker du med den? Personalet er vennlig og hjelpsomt, noe som utgjør en stor forskjell. Jeg er enig. Å ha imøtekommende personale kan sette tonen for hele oppholdet. Ja. Det forbedrer virkelig opplevelsen og får deg til å føle deg hjemme. I tillegg er de alltid tilgjengelige for å hjelpe med spørsmål eller behov. Nøyaktig. Det er betryggende å vite at du kan stole på dem for støtte. Jeg ser frem til å nyte fasilitetene de tilbyr også. Samme her. Det er alltid hyggelig å ha et behagelig sted å komme tilbake til. La oss få mest mulig ut av tiden vår der og nyte alt. Leksjon 2. Finne en ny hobby. Jeg vurderer å starte en ny hobby. Har du noen forslag? Absolutt. Det er så mange alternativer å utforske. Det er spennende. Hvilke hobbyer tror du passer bra for meg? Vel, du kan like fotografering. Det er en fin måte å fange øyeblikk. Jeg har alltid vært interessert i fotografering. Hva annet anbefaler du? Hva med å lage mat? Det er både praktisk og morsomt å eksperimentere med nye oppskrifter. Matlaging høres fantastisk ut. Jeg kunne absolutt brukt litt trening på kjøkkenet. Ja. I tillegg er det givende å nyte rettene du lager. Jeg skal definitivt prøve matlaging. Takk for ideene. Leksjon 3. Planlegging av en biltur. Hei, jeg har tenkt på å reise på biltur. Noen forslag? Det høres ut som en morsom idé. Hvor tenker du å dra? Jeg er ikke sikker ennå, men jeg vil gjerne utforske noen nasjonalparker. Flott valg. De tilbyr fantastisk utsikt og mange utendørsaktiviteter. Nøyaktig. Jeg vil ha kontakt med naturen og nyte litt frisk luft. Hva med å planlegge en rute som inkluderer noen forskjellige parker? Det er en fantastisk idé. Det ville gjøre turen enda mer minneverdig. Og ikke glem å pakke med litt snacks til reisen. Absolutt. Roadtrip-snacks er avgjørende for å holde energien oppe. Leksjon 4. Spise ute. La oss prøve det nye stedet på Main Street til middag. Flott idé. Jeg har hørt gode ting om menyen deres. Trenger vi imidlertid en reservasjon? Det kan være en god idé, spesielt hvis det er populært. Jeg skal sjekke nettsiden deres for å se om vi kan bestille bord. Perfekt. Jeg vil gjerne nyte et godt måltid der uten å vente. Ja. Det vil være en fin måte å unne oss selv etter en lang uke. Jeg kan ikke vente. Å utforske nye restauranter er alltid spennende. La oss sørge for at vi får en reservasjon bare for sikkerhets skyld. Leksjon 5. Lokale sjømatanbefalinger. Du bør prøve den lokale sjømaten, det er fantastisk. Og virkelig? Hva er så bra med det? Friskheten til sjømaten deres er uovertruffen, og smakene er utrolige.
Det høres fantastisk ut. Er det en spesiell rett jeg bør prøve? Ja. Du må absolutt prøve deres krabbekaker, de er en lokal favoritt. Krabbekaker høres deilig ut. Jeg skal sørge for å bestille dem. Du vil ikke bli skuffet. De har den perfekte balansen mellom smak og tekstur. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. La oss planlegge et besøk snart. Det blir en herlig opplevelse. Leksjon 6. Pilegrimers historiske kontekst. Kongen fikk vite hvor de var og forsøkte å få dem arrestert. Det er interessant. Hva skjedde videre med pilegrimene? De tenkte på en annen plan for å unnslippe kongens grep. Det er fascinerende hvor fast bestemt de var på å søke frihet. Ja. Pilegrimsledere som William Bradford spilte avgjørende roller på reisen deres. Jeg beundrer deres mot og motstandskraft i møte med motgang. Absolutt. Erfaringene deres formet fremtiden for mange. Det er viktig å huske disse historiske hendelsene og deres betydning. Definitivt. Å forstå historien hjelper oss å sette pris på våre friheter i dag. Leksjon 7. Forstå familiedynamikk. Hun tar feil. Foreldrene hennes elsker henne like mye som de alltid har gjort. Det er et sterkt utsagn. Det er viktig å forsikre henne om den kjærligheten. Ja, de blir ikke skilt på grunn av henne. Det er en egen sak. Det er vanskelig for barn å forstå det noen ganger. Nøyaktig. Kommunikasjon er nøkkelen til å hjelpe dem til å føle seg trygge. Absolutt. De trenger å vite at foreldrenes kjærlighet forblir uendret. Det er avgjørende å understreke at familiedynamikk kan være kompleks. Sikkert. Støtte og forståelse er avgjørende i slike tider. La oss oppmuntre henne til å snakke åpent om følelsene sine. Leksjon 8. Fantastisk Machu Picchu. Vel, jeg besøkte Machu Picchu i Peru, og det var helt fantastisk. Wow. Det høres utrolig ut. Hva var favorittdelen med den? Utsikten fra toppen var fantastisk. Du kunne se hele dalen nedenfor. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må ha vært. Vandret du der? Ja, jeg tok Inca Trail, som var utfordrende, men så givende. Det høres ut som et eventyr. Hvor lang tid tok turen? Det tok omtrent 4 dager, men hver dag bød på noe unikt. Jeg vedder på at naturen endret seg dramatisk underveis. Absolutt. Fra frodige skoger til steinete fjell var det som en annen verden. Leksjon 9. Valg av overnatting. Det er så mange overnattingsmuligheter også. Definitivt. Vi kan se etter koselige hytter hvis det høres bra ut. Jeg elsker ideen om å bo i en hytte omgitt av natur. Det ville være så fredelig, vekk fra byens sted. I tillegg kan vi nyte noen utendørsaktiviteter mens vi er der. Nøyaktig. Fotturer og utforske området ville vært så gøy. Jeg kan allerede se for meg den vakre utsikten fra hytta. Jeg også.
Det er som en perfekt liten ferie. La oss begynne å søke etter noen gode alternativer med en gang. Leksjon 10. Forstå sløvhet. Hvis noe er kjedelig, er det ikke skarpt eller spiss, ikke sant? Nøyaktig. En sløv kniv vil ikke kutte brød effektivt. Det er et flott eksempel. Det er frustrerende når verktøyene ikke er i god stand. Ja. Det er viktig å vedlikeholde kjøkkenverktøyene våre for sikkerhet og effektivitet. Definitivt. En skarp kniv gjør matlagingen mye enklere og morsommere. Jeg er enig. Har du noen tips for å holde knivene skarpe? Regelmessig sliping og sporadiske sliping kan utgjøre en stor forskjell. Godt å vite. Jeg skal sørge for å ta bedre vare på kjøkkenredskapene mine. Det er verdt innsatsen for enkelhets skyld. Leksjon 11. Finne gode alternativer. Jeg håper jeg kan finne noen gode alternativer på markedet i dag. Jeg er sikker på at du vil finne de perfekte ingrediensene til oppskriftene dine. Takk. Jeg er spent på å se hvilke ferskvarer de har. Sesongens frukt og grønnsaker kan virkelig inspirere matlagingen din. Absolutt. Jeg elsker å eksperimentere med nye smaker og kombinasjoner. Har du noen spesifikke retter i tankene du vil lage? Jeg tenker på en frisk salat eller kanskje en røre. De høres deilig ut. Ferske ingredienser vil gjøre dem enda bedre. Jeg gleder meg til å komme i gang. La oss gå til markedet sammen. Leksjon 12. Bryte dårlige vaner. Jeg opplever at jeg bare bryter mine dårlige vaner gradvis. Det er en god tilnærming. Det kan være vanskelig å endre over natten. Nøyaktig. Jeg jobber bare dag for dag for å få fremgang. Konsistens er nøkkelen. Små endringer kan føre til store forbedringer. Ja, jeg fokuserer på en vane om gangen for å unngå å føle meg overveldet. Det er smart. Det er viktig å sette seg realistiske mål for seg selv. Jeg er enig. Å feire små seire holder meg motivert. Absolutt. Hvert skritt fremover er et skritt i riktig retning. Jeg er glad for å ha din støtte på denne reisen. Leksjon 13. Bakeributikk. Ja, det er en bakeributikk i sentrum. De har alt du trenger. Det høres perfekt ut. Hva slags varer selger de? De har bakeverktøy, ingredienser og til og med dekorative forsyninger. Wow! Det må være en drøm for alle som elsker å bake. Absolutt. Du kan finne unike varer som ikke er tilgjengelige i vanlige butikker. Jeg vil gjerne sjekke det ut. Tror du de har spesialvarer også? Ja, de har ofte vanskelige å finne ingredienser til spesifikke oppskrifter. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å ha en rekke alternativer. La oss planlegge et besøk snart slik at du kan utforske det. Leksjon 14. Nordmanns kjærlighet til utendørs. Stedene de bodde var nær innsjøer, elver og skoger. Det høres vakkert ut.
Det må ha vært et flott miljø å vokse opp i. Ja, som en ung mann elsket nordmann friluftsliv og brukte mye tid på å utforske. Jeg kan se hvorfor. Naturen byr på så mange opplevelser og opplevelser. Nøyaktig. Han ble en lidenskapelig talsmann for å bevare disse naturrommene. Det er inspirerende. Det er viktig å beskytte miljøet vårt for fremtidige generasjoner. Absolutt. Hans kjærlighet til naturen drev ham til å gjøre en positiv innvirkning. Jeg beundrer mennesker som dedikerer livet til miljømessige årsaker. Jeg også. Det er viktig å sette pris på å ta vare på planeten vår. Leksjon 15. Mystiske fosser. Tåken som stiger opp fra de mektige fossefallene er virkelig fascinerende. Det høres magisk ut. Jeg elsker hvordan naturen kan skape slike vakre severdigheter. Ja, det er mange sagn og historier knyttet til disse fossene. Virkelig? Jeg vil gjerne høre noen av disse historiene. Hver foss har sin unike historie og folklore som bidrar til sjarmen. Det er fascinerende. Det gjør det enda mer spesielt å besøke dem. Absolutt. Det er som å gå inn i en verden fylt med undring. Jeg kan ikke vente med å oppleve det selv. La oss planlegge en tur for å se noen fossefall sammen. Leksjon 16. Fordele med fjernarbeid. Absolutt. I tillegg sparer det pendlingstid og reduserer stressnivået. Det er en betydelig fordel med å jobbe hjemmefra. Ja, det gir bedre balanse mellom arbeid og privatliv, noe som er så viktig. Jeg er enig. Det gir folk mer tid til å fokusere på sine personlige liv. Nøyaktig. Og det kan føre til økt produktivitet også. Definitivt. Folk føler seg ofte mer komfortable i sitt eget rom. Det er interessant hvordan fjernarbeid har endret vårt perspektiv på jobber. Ja, det har åpnet nye muligheter for mange enkeltpersoner. Jeg håper denne trenden fortsetter å vokse i fremtiden. Leksjon 17. Jamaicansk arv. En av disse øyene er Jamaica, som ligger like sør for Cuba. Jamaica har en så rik kultur. Hva kan du fortelle meg om det? De fleste jamaicanere er etterkommere av afrikanske slaver brakt til øya. Det er interessant. Historien deres har formet den levende kulturen vi ser i dag. Absolutt. Musikken, maten og tradisjonene er alle påvirket av denne arven. Jeg elsker reggae-musikk. Det gjenspeiler ånden og motstandskraften til det jamaicanske folket. Ja, og maten er også utrolig. Krydret og full av smak. Jeg vil gjerne besøke Jamaica en dag, oppleve det førstehånds. La oss planlegge en tur. Det ville vært fantastisk å fordype oss i den kulturen. Leksjon 18. Utforsk parken. Denne parken dekker 1,5 million dekar, som er helt enorm. Wow! Det er utrolig mye land å utforske. Hva kan du finne der? Det er hjem til rundt 300 typer fugler,
så det er et paradis for fuglekikkere. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se de forskjellige artene i deres naturlige habitat. Ja. Mangfoldet av dyreliv er en av parkens største attraksjoner. Jeg kan forestille meg hvor vakkert det må være å se dem fly rundt. Absolutt. Det er også et flott sted for fotturer og å nyte naturen. Jeg vil gjerne gå på fottur der, oppleve all den skjønnheten på egen hånd. La oss planlegge en tur. Jeg er sikker på at det ville bli et uforglemmelig eventyr. Leksjon 19. Medlemsfordeler. Vi bør holde øye med den medlemsavtalen vi diskuterte. Definitivt. Det kan spare oss for mye penger på aktiviteter og arrangementer. Ja, og vi bør også sjekke om medlemskapet inkluderer noen spesielle fordeler. Det er en god idé. Rabatter på arrangementer vil gjøre det enda mer verdt. Nøyaktig. Dessuten er det alltid hyggelig å være en del av et fellesskap. Jeg er enig. Å møte nye mennesker som deler lignende interesser er spennende. Og det kan åpne muligheter for nye aktiviteter og opplevelser. Ja. La oss gjøre litt undersøkelser og se hvilke alternativer som er tilgjengelige. Jeg ser frem til å dra nytte av disse fordelene sammen. Leksjon 20. Konstruktiv tilbakemelding. Jeg synes vi gjør det bra, men det er noen områder vi kan forbedre. Jeg er alle ører. Vennligst fortsett å del tankene dine. Vel, jeg la merke til at vi kunne forbedre kommunikasjonsmetodene våre litt. Det er et godt poeng. Tydelig kommunikasjon er avgjørende for teamarbeid. Nøyaktig. Det vil hjelpe oss å jobbe mer effektivt og unngå misforståelser. Definitivt. Hvilke andre forslag har du i tankene? Jeg synes også vi bør sette mer konkrete mål for prosjektene våre. Det er en god idé. Å ha klare mål vil holde oss fokuserte. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Leksjon 21. Tekniske prestasjoner. Det er klart at slutten av 1900-tallet var vitne til noen fantastiske prestasjoner innen ingeniørfag. Ja, det var en bemerkelsesverdig tid for innovasjon og teknologi. Jeg tror det blir veldig interessant å se tilbake på disse fremskrittene. Absolutt. Mange av disse innovasjonene har formet vår verden i dag. Fra skyskrapere til broer, designene var virkelig banebrytende. Og ikke glem transport, utviklingen på det feltet var betydelig. Ja. Innføringen av høyhastighetstog og avanserte fly endret reisevirksomheten. Det er fascinerende å se hvordan ingeniørkunst har utviklet seg gjennom flere tiår. Jeg er enig. La oss utforske noen av disse prestasjonene mer detaljert. Leksjon 22. Raske hjemmeoppgraderinger. Jeg har noen forslag til en rask oppgradering av hjemmet hvis du er interessert. Absolutt. Jeg leter alltid etter måter å forbedre rommet mitt på. Å legge til noen dekorative speil kan få et rom til å føles større og lysere. Det er en god idé. Speil skaper virkelig en illusjon av mer plass. Ja.
De reflekterer lys og kan forbedre den generelle innredningen. Jeg elsker det. Hvilke andre oppgraderinger anbefaler du? Du kan også vurdere å bytte lysarmaturer for et friskt utseende. Det høres enkelt, men effektivt ut. Jeg vil gjerne modernisere belysningen min. Små endringer kan gjøre en stor forskjell i hvordan et rom føles. Leksjon 23. Oppdage opprinnelser. Jeg er opprinnelig fra Canada. Hva med deg? Jeg er fra USA. Det er flott å møte noen fra Canada. Ja. Hvordan liker du å bo i USA sammenlignet med Canada? Jeg nyter det. Hvert sted har sin unike sjarm og kultur. Absolutt. Jeg elsker mangfoldet i begge land. Ja. Det er interessant å se likheter og forskjeller. Besøker du Canada ofte? Jeg prøver òg. Det er så mange vakre steder å utforske der. Jeg er enig. Canada er fullt av fantastiske landskap og vennlige mennesker. Leksjon 24. Organiser kjøkkenet ditt. For å holde kjøkkenet ditt ryddig, merk og kategoriser alt. Det er et godt tips. Organisering gjør matlaging så mye enklere. Nøyaktig. Det hjelper deg raskt å finne det du trenger mens du lager mat. Jeg elsker ideen om å bruke oppbevaringsbeholdere til redskaper og ingredienser. Ja. De kan bidra til å holde alt ryddig og tilgjengelig. I tillegg ser det visuelt tiltalende ut når alt er organisert. Absolutt. Et godt organisert kjøkken kan inspirere til kreativitet i matlagingen. Jeg skal definitivt begynne å merke og organisere kjøkkenet mitt denne helgen. Det høres ut som en produktiv plan. Fortell meg hvordan det går. Leksjon 25. Tidsstyringsstrategier. Å bruke en planlegger kan hjelpe deg med å prioritere oppgaver og administrere tiden din bedre. Ja, det er en god idé. Jeg trenger noe for å holde meg på sporet. Det er en fin måte å visualisere uken og holde orden på. Jeg er enig. Jeg glemmer ofte oppgaver uten en klar plan. Å sette spesifikke mål for hver dag kan også utgjøre en stor forskjell. Ja. Det gir deg en følelse av prestasjon når du krysser av. Jeg skal prøve det. Jeg tror det virkelig vil hjelpe meg til å føle meg mer i kontroll. Det er ånden. La oss holde hverandre ansvarlige for våre mål. Absolutt. Vi kan motivere hverandre til å holde fokus. Leksjon 26. Planlegging for 2 uker. Jeg planlegger å bli i 2 uker. Jeg vil utforske så mye jeg kan. Det høres fantastisk ut. Du vil ha god tid til å se alt. Nøyaktig. Jeg vil oppleve både de populære attraksjonene og skjulte perler. Det er en flott tilnærming. Det er så mye å oppdage utover turiststedene. Ja. Jeg gleder meg til å fordype meg i den lokale kulturen. Det er den beste måten å virkelig sette pris på et sted. Jeg skal sørge for å prøve det lokale kjøkkenet og møte nye mennesker.
Definitivt. Disse opplevelsene vil gjøre turen din uforglemmelig. Jeg gleder meg til å dele eventyrene mine med deg når jeg kommer tilbake. Leksjon 27. Overvinne frykt. Absolutt. Det er utrolig hva vi kan oppnå når vi overvinner frykt. Ja, frykt kan holde oss tilbake fra å nå vårt fulle potensial. Jeg har lært at å møte frykten vår ofte fører til vekst og nye muligheter. Nøyaktig. Det krever mot å gå ut av komfortsonene våre. Hvert lite skritt kan føre til betydelige endringer i livene våre. Jeg er enig. Å feire de små seirene er avgjørende for motivasjonen. Ja. Det minner oss om at vi er i stand til mye mer enn vi tror. La oss fortsette å presse hverandre for å overvinne frykten vår sammen. Definitivt. Jeg er spent på hva som ligger foran oss når vi tar disse stegene. Leksjon 28. Svare på spørsmål. Klart jeg kan hjelpe deg. Hvilke konkrete spørsmål har du? Jeg er nysgjerrig på den beste måten å starte et nytt prosjekt på. Det er et flott spørsmål. Jeg foreslår at du skisserer målene dine først. Det høres nyttig ut. Å ha klare mål kan styre prosessen. Nøyaktig. Det hjelper deg å holde fokus og organisert fra begynnelsen. Hva annet bør jeg vurdere når jeg starter? Å undersøke emnet ditt grundig vil gi deg et solid grunnlag. Det gir mening. Jeg vil være sikker på at jeg er godt informert. I tillegg, ikke nøl med å ta kontakt for støtte eller tilbakemelding. Leksjon 29. Julenissens opprinnelse. Under var også i Nord-Europa hvor ideen om julenissen startet. Det er fascinerende. Jeg var ikke klar over at det hadde slike historiske røtter. Ja. Legenden om Sankt Nikolas påvirket det moderne bildet av julenissen. Jeg elsker hvordan folklore utvikler seg over tid for å skape slike elskede karakterer. Nøyaktig. Det er interessant å se hvordan ulike kulturer feirer høytiden. Ja. Hver tradisjon gir sin unike smak til festlighetene. Jeg liker å lære om opprinnelsen til disse historiene og hvordan de former feiringene våre. Jeg også. Det øker vår takknemlighet for høytiden. La oss utforske flere ferietradisjoner fra hele verden. Leksjon 30. Treasuring bestemødre. Bestemødre er veldig dyrebare for meg. De har en spesiell plass i hjertet mitt. Jeg er helt enig. De har ofte så mye visdom å dele. Ja. Noen ganger er det bare de enkle tingene de gjør som betyr mest. Absolutt. Deres historier og kjærlighet skaper varige minner. Jeg setter pris på tiden jeg tilbringer med min bestemor. Hun har en så mye lån. Det er vakkert. Det er fantastisk å ha den forbindelsen. Jeg lærer ofte verdifulle livsleksjoner fra hennes erfaringer. Ja. Bestemødre har ofte et unikt perspektiv på livet. La oss sørge for å sette pris på bestemødrene våre mens vi kan. Leksjon 31. Reiseplaner.
Jeg fikk all informasjon jeg trenger om turen vår. Det er flott. Hva er neste steg da? Jeg går videre og bestiller hotellet, men hva med flyreiser? Vi bør definitivt se etter de beste tilbudene på nettet. God idé. Har du noen nettsider du foretrekker for å finne flyreiser? Jeg pleier å sjekke noen nettsteder for å sammenligne priser før jeg tar en avgjørelse. Det gir mening. Det er lurt å utforske ulike alternativer. Akkurat, og jeg har funnet ut at fleksibilitet med datoer kan spare mye penger. Absolutt. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg søker etter billettene våre. Leksjon 32, bestillingstips. Det er definitivt viktig å sjekke anmeldelser før bestilling. Jeg er helt enig, de kan avsløre så mye om et sted. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse fordi du ikke sjekket anmeldelser? Ja, en gang bestilte jeg et hotell som så bra ut på nettet, men som var forferdelig i virkeligheten. Det må ha vært frustrerende. Hva skjedde? Bildene var utdaterte, og tjenesten var forferdelig. Det er en verdifull lærdom. Nå sjekker du alltid først, ikke sant? Absolutt. Det hjelper å unngå skuffelse under turer. Jeg skal sørge for å gjøre det samme for vår kommende reise. Leksjon 33, sømløse interaksjoner. Jeg har lagt merke til at teknologien har økt kommunikasjonen vår betydelig. Ja, å gjøre interaksjonen mer sømløs forbedrer virkelig hverdagen vår. Og det lar oss få kontakt med mennesker fra hele verden umiddelbart. Nøyaktig. Det er utrolig hvor raskt vi kan dele ideer og informasjon. Jeg lurer ofte på hvor annerledes livet var før all denne teknologien. Jeg også. Det er vanskelig å forestille seg å vente uker på at et brev kommer. Høyre. Nå kan vi få svar på sekunder. Det er virkelig bemerkelsesverdig hvor langt vi har kommet på så kort tid. Jeg er spent på å se hva fremtiden bringer for kommunikasjon. Leksjon 34, møteplaner. Hva med neste onsdag klokken 14 for møtet vårt? Det fungerer perfekt for meg. Hvor skal vi ha det? Jeg tenkte vi kunne møtes på den koselige kafeen i sentrum. Det høres deilig ut. Kaffen deres er fantastisk, og atmosfæren er flott. Nøyaktig. Det er et fint sted å ha en produktiv diskusjon. I tillegg kan vi slappe av og nyte litt snacks mens vi snakker. Det er den beste delen. Jeg tar med agendaen slik at vi kan holde oss på sporet. Flott idé. Jeg vil også forberede noen notater for å bidra. Perfekt. Jeg gleder meg til møtet vårt.